Norges hyggeligste? Ja. Ja, men det er jo en ære å sitte i bilen med En av Norges hyggeligste. En av Norges hyggeligste. Helt fantastisk, vet du. Her kommer meldingene opp. Hei, jeg har sendt en ny melding. Det er jo fantastisk. Så nå vet jo jeg da at nå har en av kundene sendt meg en melding. Jeg har ikke tid til å se på det nå, men nå vet jeg at det kommer å svare på det. Før så fikk vi jo leads fra Future Home og måtte gjøre alt arbeid med kundekontakt og forklaringer og hvordan det funket og sånn, og så var det ikke sikkert kunden ville ha det likevel da når vi var ferdig. Mens nå får vi jo ferdig behandlet kunder rett ifra Future Home. Så når det kommer opp i installer-appen, så vet jeg at den jobben, den er bankers rett i kalenderen. Kommunikasjon skal vi helst gjøre gjennom systemet. Og det er jo fordi at i dag så, bare den jobben vi skal på nå, så er det liksom sånn SMS-informasjon mellom meg og kunden. Av og til kommer det på mail. Internt så kommuniserer vi via Messenger på Facebook. Litt på mail, litt på SMS. Så det er jo et salig kaos til tider. Mens hvis vi bruker installer-appen, så er det på en måte en rød tråd med kunden hele veien. Og bytter vi montør underveis av en eller annen grunn, så er det enkelt å finne den tråden, og de kan gå inn og se hva som har blitt skrevet for noe, i stedet for at jeg må ettersende mailer og SMS-er med den kontakten jeg har hatt med kunden før. Da. Så det gjør jo jobben mye enklere. Her har de jo fått ny varmtvannsbereder, og da er det ikke lov med stikkontakt lenger. Det har med brannsikkerhet å gjøre, så her må det direkte kobles. Dette er jo veldig mye hverdagen til vi som jobber på service. Hadde en plan i dag, og så endrer den seg når vi kommer på jobb. Ja. Da ringer vi jo, går jeg inn i installer-appen, og så finner jeg nummer til kunden, ringer, og så kan jeg endre avtalen vår i appen. Hvis du ser her, så ser du allerede at det begynner å bli varmgang på stikkontakten. Den er litt misfarget, litt smeltet, og dette er typisk. Og det er derfor vi ikke skal lade elbil heller på disse. Det er kun nødløsning. Det samme vil skje med nødladeren din på bilen hvis du bare lader med den. Før eller siden så vil stikkontakten eller pluggen smelte. I beste fall blir det en jordfeil og du får ikke lada. I verste fall så blir det brann. Yes, da er vi jo ferdig med en hastejobb som bare rast inn. Så da er det tilbake til hovedjobben. Så går vi. Nå skal vi jo hente litt materiell til den første jobben. Ta. Første du ser når du kommer inn i butikken, det er jo Future Home sine produkter. De kjenner vi godt til. Det er jo en grunn til at vi anbefaler det nå da, med denne Nova-støtta. En lader her i Kristiansand må du ut med en 16 000 kroner for å få montert. Standardinstallasjon. Med Future Home så får du en Nova-støtte og er nede i koster 18,5 da, men er nede i 12 cirka. Da tar ikke jeg prosentregning i huet da, men og så lenge Nova-støtta er med på å gi de 35%, så er Future Home klart førstevalget mitt i hvert fall. Det er det. Jeg vil påstå at vi må være en av sikkert Norges rareste bedrifter, for vi har ingen daglig leder. Vi er 6 montører, og så er vi en installatør. Vi styrer hverdagen vår selv, vi montørene da, så vi er vår egen saksbehandler. Så det å bruke installer-appen da også, er jo utrolig deilig, for det er jo unisont enige om at det er for mange kanaler å få meldinger på. Så nå jobber jeg jo aktivt da med å prøve å få disse 5 andre til å også begynne å bruke appen aktivt. De synes nok det er kanskje litt rotete med enda en app, men på sikt så håper jeg jo at det blir den appen vi har da på jobber. Vi kan ha sånn som disse jobbene jeg har hatt nå, at de kommer via installer-appen da. Så vil det jo bli mer effektivt. Det er nok nytte både for de som har egne saksbehandlere og for oss som ikke har saksbehandlere. At vi kan følge opp hverandre hvis vi må flytte jobber og sånn. Så kunne jeg jo brukt da installer-appen til å se hva har de blitt enige om, hva er blitt avtalt. Jeg kunne sett kommunikasjonen til de. I stedet for nå da, hvis det skulle dukke opp noe i ferien, så må jeg jo ringe til den montøren, forstyrre de i ferien og så si, hei du, hva er det egentlig dere har blitt enige om for noe her? Kan du sende meg mailen, eller sende meg korrespondansen mellom dem? Det er ikke så lett
også å få de med på dette da, når ikke vi har en daglig leder som tvinger oss over på noe. Men sakte, men sikkert så håper jeg at Installer skal bli vår hovedkommunikasjonskanal da.